Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Kevin sin naboserie. Ja, og som dere kan så i starten, nå er vi litt lenger frem i tid. Her har det skjedd en god del, for å si det sånn. Det har kommet opp hus, som dere kan se. Jeg har fått en plass å bo, endelig. Det er ikke helt nytt hele huset, det er altså... Det setter sammen to litt sånn forskjellig for å spare peng, så du ser det er litt gamle glaseruter og litt sånn, men stilen ble bra til sjuende og sist. Så her har det vært skikkelig drevet på. Her har du gårdstunet mitt med mye rart, men før enn vi skal gå gjennom hva som har kommet oss med, så skal vi ta en tur ned og hente Kevin i dag, for at han ville komme opp og være med og suse litt, så det er viktig, skal vi se. Og så må jo jeg en tur innom politikontoret i dag, for jeg må jo da prate med han der, ja, hva skal vi kalle han da? Jeg har jo aldri fått noe navn på, men kan kalle han for Donglebæra, han der som drev og suga og skrek at jeg hadde kjørt for fort i traktor. Så da får vi kjøre ned og se. Kevin, han bor fortsatt att i campingvogna, nede der. Han har ikke fått kjøpt seg noe, han har jo vært med her og gjort med da. Og det har han Roger også, men han er borte nå, så han blir nok borte noen episoder. Og jeg har bestilt meg noe utstyr som har kommet ned hos han, så det kunne vi hente i dag hvis vi ville det. Så jeg tenkte jeg skulle høre med Kevin om han har tid til å være med og plukke med seg noe utstyr etterpå da, når alt er fikset. Får vi ha opp grinna da? Sånn. Så det er en fin dag, fint vær, jeg tror det skal bli bra. Og da, jeg håper ganske kjapt at jeg kan få inn noe dyr, det er noe jeg venter på. Sånn, skal vi se. Må bare få opp grinnet her også. Jeg skulle hatt ordnet meg med sånn der fjernkontroll på den grinnet. For jeg la ikke denne stå oppe med noe der Susanne eller Kopok er noe heter. Sånn, skal vi kjøre ned og finne han... Han Johan. Får kjøre litt sakte her da. Nå er det naboen da, så han som kommer på høyre hånd her nå. Han er fortsatt litt grinete på meg, men han fikk opp noen busker da. Så han ble jo litt mer fornøyd i forhold til kona. Der er det klart, da er det bare å kjøre. Det er rart, men slike små bygder så her, som er så sammensveisa. Når det kommer sånne her, nye da, liksom mø og... At jeg kanskje ikke har lyst til så store endringer, så kan det fort bli mye som skjer, altså. Her. Og så har han godeste Jon. Han har sagt ifra at han skal ikke ha noe mer grisekjøring på garn sin. Jeg fikk bare nok, sa han da. Så får vi høre på det da, kjøre litt som folk. Kevin har ikke ryddet han da. Gæren da. Hva er det som skjer her da? Ha? Hvor er han med da? Ligger noe søv enda? Kevin! Nei. Kevin! Ikke på dasset. Hallo? Hvor er du den? Er det Thor? Ja. Åh, da kan jeg komme ut. Åh, herregud. Hvor er du henne? Hæ? Nei, men jeg holder an å rike hva som har skjedd med barten din. Jeg har gått bort med tiden alltid på siden jeg ble eldre. Nei, men du har jo fått hvit bart da. Ja, det har skjedd med fargepigmentene mine. Du ser ut som en dål ut. Nei, ikke stå i kjøleskoppet. Jeg har gjort meg her hele dag. Hvorfor det? Fordi Jon var her, han var gæren. Åh. Ja, du ser jo denne bassen på utsiden der. Ja. Han var gæren og sa at jeg måtte harve for han. Åh! Det er det verste jeg har hørt. Du måtte harve for han? Jeg må jobbe. Hva er det for noe? Du må drømme her av Volvo-dress. Jeg har vært å handle i mellomtida. Gæren du da. Åh, herregud. Det er bra han dro. Fikk jeg noe fri også. Ja. Herregud. Skal du være med meg i dag, eller? Hvorfor det?
Nei, før Roger drog så pratet han på at han hadde fått utstyret. Det jeg drev og ventet på. Oh, ja, så ja, ja, ja. Tenkte ja. På om du har lyst til å være med og kjøre litt utstyr i dag. Må jeg jobbe igjen da, flat? Ja, det er bare å kjøre da. Greit da, jeg skal være med. Men, jeg må ned om politikkontoret først da. Ja, det må du. Ta døra mi, Thor! Takk, Kevin! Din scrolling! Tenk på ikke vi å bruke døra selv. Sånn. Men hvor i alle land og rike er du til politikkontoret enda? Åh, jeg kan fortelle deg hvis du begynner å kjøre. Ja, jeg har begynt å kjøre. Har du det? Jeg kjørte forsiktig gjennom Garnas i dag. Ja, det kan være lurt å ha en ganske sinne dag også. Ja, det er jo da jeg skal hjelpe noen. Ja, jeg gjør det. Nei, man får ikke lage problem. Da kaster den deg og vogna ut. Ja, nei, ikke gjør det enda. Vent litt da. Høyre! Ja, ja. Nå? Ja. Altså ut på vegen? Ja. Jeg må ikke si høyre før enn jeg skal svinge til høyre da, for da har man mange muligheter til å svinge til høyre der. Jeg så ingen, jeg så på vegen. Pass på bisha. Nei, jeg så den. Ja? Ja, det er på Lene, hallo. Æsj. Bestvennen din. Det er Lene, heter det. Ja. Lenger de? Ja. Nei, men i alle land og rike da. Høyre! Nei, men i alle land og... Kevin! Du er med en Fairline, altså. Så er det rett rundt huset oppe her, så er det. Jaha? Jeg tror det skal stå noen politibiler her. Åh, der er bilen til han, der er... Der, ja. Sånn. Du får sitte her i bilen, du. Jeg skal vente her, ja, da. Men så. Sånn. Ja, nei, men jeg får se om vi finner politifolk her, ja. Plate denne her dør. Det. Hvor er Thor? Det. Snu det. Thor. Hva er det du dir... Thor? Ja. Og der er du, ja. Hallo. Hallo. Du driver med? Nei, du, han der skrikemannen, han ikke her i dag. Nei. Skal jeg telle deg? Ja. Han på pensjon. På pensjon? Pensjon. Ok. Hva heter det på norsk? Pensjonist? Nei. Oh, pensjon. Han ute, ferietur, pensjon. Ja. Ja. Samme det, samme det. Nå, vi skal prate med deg her nå. Mm. Vet du hvorfor du er her? Nei, det er sikkert på grunn til at han mente at jeg kjørte for fort i en traktor, da. Nei. Det har ingenting med kontroll å gjøre. Nei. Dette her har med, du vet sikkert hvem Lene er nå. Ja, jeg kjører den for fort. Den dame i den rosa bil. Ja. Ja. Du har vært her og prøvd å anmelde deg. Ja. For drapsforsøk, er dette sant? Nei. Hun sa noe om at du hadde sprunget etter med motorsag. Nei. You know, chainsaw. Hadde en Roger vært her, så kunne han ha fortalt eksakt hva som skjedde, for han var der. Men jeg sa til henne at hvis hun kommer at neste gang, så tar jeg frem motorsaga mi, sa jeg. Jeg sa ikke at jeg skulle bruke motorsaga mi på enn ingenting, jeg bare sa at jeg skulle ta frem motorsaga mi. Ah, ja, men du, da kan du komme bort hit litt, så skal jeg fortelle deg en ting. Altså... Hør nå her, hun der alene, hun er, det er en sånn der problemkvinne i denne bygden her, altså. Det er, det går liksom ikke an. Nei, jeg har fått med meg dette. Så, vi skal ikke ta dette så veldig alvorlig, tror jeg, altså. Jeg tror denne her kommer til å bli henlagt ganske fort. Jeg skal faktisk ta med deg ganske personlig. Ja, men det er bra. Skal jeg love deg? Herregud, den der dame der borte, altså, det går ikke an. Nei. Så sa han, hun gal i huvudet. Hun kom og skrek om bier og blomster og... Ja. Hun er kjent for biedame. At ikke eide tomta mi, og jeg sa det til henne at hun kunne gå på kommunen og hente papir på alt med tomta, men det skulle hun ikke. Oh my god. Ja, sa jeg. Ja. Det er greit. Ja. Ja, nei, jeg skal ikke plage deg mer. Du har sikkert nok å drive med. Du er jo tross alt ny her i bygda. Ja da, det er mye på plakaten i dag, så jeg har en kompis som sitter og venter i bilen, som skal ut og hente noe greier og litt, så. Ok. Ja, greit. Yes, nei, men da sier jeg takk, og så prater vi med Steinar. Yeah, now you have a good one. Jo, i like måte. Yeah, bye. Ha det.
Så der er det altså. Her sitter jeg i bilen, jeg. Der kommer Thor der, han er gæren, han. Hva er det du har drevet med, Thor? Nei, nå har jeg pratet med en annen lensmann her i dag. Åh, var ikke han der andre mannen her? Nei, han hadde reist på ferien, eller permittert. Åh. Han hadde tatt ut permisjon, så han hadde reist på utenlandstur, forstod jeg. Åh, ja. Han er egentlig amerikaner, han der jeg pratet. Er du sikker på det? Ja, han hadde amerikansk aksang. Åh, ja. Er det klart nedi der? Det er klart, ja, selv. Så det var hun der borte her, hun Lene, som hadde prøvd å anmelde meg. Jeg visste det. Men han sa da at hun var bare en problemdame, så det var ikke noe å bry seg om. Så der skulle hun henlegge saken, og der skulle hun ta seg på personlig selv. Åh, så deilig! Men nå skal vi opp i sjappa. Jeg har fått nøkkelen til han godeste. Ja, ja, ja. Oi, sånn! Oi! Hva skjer? Det er nå ble det mye blod. Såg du ikke det, rådyra? Oi, Thor! Han har fått den på bilen, ja. Han hadde ikke hatt alt grinn av han, da. Han er gæren. Han er rotehuet som behandler han bare surrer. Jeg ser det her. Må se, det er jeg skulle kjøre på baksiden, sa han. Og så hadde han sett noe ute og noe inn i bygget. Ja, her står det noen greier, ser jeg. Sånn. Der, ja, ja, ja. Nå er jeg spent. Ja, da er jeg også. Jeg må bare få låst opp denne porten, ass. Så han har lagt opp feil nykkel. Nei, han hadde ikke. Åh, i alle da. Så her, ja. Hva synes du om mine nye gasskjøretøy? Hva er det her for noe? AEB? Nei, ABBA? Vent da, skal jeg låse opp. Ja. Sånn, sett inn da. Sett meg inn? Ja, kom inn. Jeg bare har en svært vindu inne her. Oi, oi, oi. Sjekk her. Oi. Herregud! Oi! Hva er det jeg driver med for noe? Sånn. Gæren du, da. Hvordan er det denne her fungerer? Hva? Pass på meg. Gæren. Oi! Vet du hva som er kjekt med denne? Har du kjøpt den? Ja, alt bakom kan du bytte til. Så denne som står her på venstre siden nå, det er å ta vatten i. Ja! Herregud. Og så bortpå der er det tømmer, og så tror jeg det førte med blautmøkk, turmøkk og pick-up-vognløsning. Ja, men i alle dager. Så her. Pendling. Den går faktisk i 65, så det er jo en liten lastebil. Den her skal jeg ta på deg da, hele tiden da. Ikke noe kjekk? Jo, den er veldig kjekk. For jeg sparer jo kjempe mye penger for at han Roger selgte den til meg ganske relativt billigt. Åh, hvorfor gjorde han det? Nei, det vet jeg ikke. Men det som er fint, vet du, er at denne her trenger jo ikke henger til traktoren. Hvorfor ikke det? Nei, se på den da. Det er jo plan på den. Hva er planen med det? Åh. Se her, ja. Så førte det med vasstanken, ja. Den til Timmer, den vet jeg ikke hvorfor, men han fikk det vel med på kjøper da. Ja, helt sikkert. Og så her inne, ja, så her. Her står det blautmøkk, turmøkk og pick-up-vogn. Kult! Jeg ga 350 000 for den maskinen med alt jeg bør, så jeg vet ikke hva hun tenkte på den dagen. Det var jo veldig billig. Men denne her var jeg ikke billig på. Oi, se på den, ja. Det er kjekt, dette der er en liten snedig doning. Hva er det for noe? AEB. Det er en sånn, herfrem på kan du hekte utstyr da, vet du. Så når du slår og slekk, det er jo fantastisk. Og så er det bakhydraulikk på den. Ja, det er det. Bøter frem på den her da. Ja, ja. Gult. Altså, den er kjekk. Så jeg vet ikke, har du lyst til å kjøre AEB, eller har du lyst til å kjøre noe andre? Den her vil jeg kjøre. Du vil kjøre den her? Oi, to nøkkelen sto inne her da. Ja, kjør den. Ja, jeg tar den her, ja. Testen, du. Kul? Ja. Wow, han var rask, vet du. Så. Det er firehjulsstyring på han, Kevin, så ikke du... Oi, ja, det er det. Men... Kult. Problemet her da, er jo da at vi må jo ta med oss alt dette her. Jeg må jo kjøre tur for tur da, og hente disse her. Ja, ja, du må det. Og så mangler vi noe her, hva han har gjort av det da. Hva skal du ha? Nei, jeg ønsker å sette ut noe foringsutstyr. Jeg ser ikke noe her, jeg.
Nei, jeg får ta en telefon til. Men kan ikke du kjøre opp denne der først da? Og så kan jeg komme opp og hente det, og så kjøre med utstyr med den andre. Ja, det gjør jeg. Men da ringer jeg til en Roger mens du tek til naturen. Ja. Fort, sånn, ja. Jeg er inne, slapp av. Du er så treig. Nei, jeg er rydda, jeg vet du. Kjøre et par turer da med noe utstyr, og så etterpå der så må du ta ante i Aibin eller Hullmannen i. Ja, det kan du gjøre. For jeg fikk ved... Nei! Nei! Så må vi se, jeg skal ta bildet til at hun er her. Har du lov til å ta bilen sin i din korsplass, holdt jeg på å si? Nei. Sånn. At hun må tro det er offentlig plass. Dette der skal jeg sende til han politimann. Ja. Herregud! Ja, oppover her, det visste jeg ikke, det var forsøksveg helt opp til meg. Er det det? Ja, jeg så skiltet sto at det var ferdig med forsøksveg rett over. Åja, ja, men da skal jeg innrømme at jeg har bare kjørt på høyre, så jeg så det er samme. Ja, men du er gæren. Bare gitt gass, jeg har kjørt. Så, dette er egentlig ganske farlig, vet du? Ja, tenk at du kommer barn nå. Uff. Men det er gode bremser på den, jeg har testet den. Ja. For jeg tenkte da at jeg har kjøpt et ton Roger, så... Skal jeg vise deg hvor han og denne luringen har sett denne elektriske? Nei! Hva for noe så du? Nå, det siste? Åja, vis meg det. Her står den, baki der, ser du innåt veggen? Ja, det er ikke rart ikke vi så den da. Nei, dette der er faktisk den vi skal fore kyr med. Åh, er det det? Ja, bilen må vi ha med å sette på. Skal vi se om vi tar med det som står at inne med først. Skal vi se her? Gjerne bygg. Ta med oss pikkupongen og først da, kanskje. Leppa mi klør på denne barten. Barbertår en av dere, fæle barten. Jeg skal ta det i kveld. Hvorfor har du drevet og farget håret ditt kvitt? Jeg sa at jeg mistet pigmentene mine. Så her, nå ble det plutselig en helt ny maskin, for nå kan vi kjøre og ta en høy og gras. Nå var den spesielt kul. Ja, men maskinen her er helt rå. Men kjøring gras, hvordan fungerer det med den her? Du har jo en bakpå. Og du kan ta ned bak der. Ja. Ah, snabelmaskin. Så da er det... Jeg trenger jo traktor for å kunne dra slik PTO-styrt utstyr som slåmaskin og sånn, men jeg trenger jo egentlig ikke traktor i den forstand. Nei, egentlig ikke. Jeg kunne ha gjort nesten alt det med denne her. Ja. Kunne ha fotingen rørskan i der. Ja, det kan jeg lure på. Nei, altså, herregud. Altså, den prisen da, vet du. Ja, altså, det synes jeg var ganske spesielt at du fikk det så billig. Han skal sikkert kjøpe seg et tjeneste, vet du. For dere tenkte han at, ja, hvis jeg selger denne billet til en Thor, så kan han hjelpe meg i slotten, tenkte han sikkert da. Tenker du bare, nei, jeg har nok slott. Yes. Jeg må se, det var her, ja. Denne innkjøringen min blir aldri vant, men. Kjæring! Nå er det enkelt å se, da. Jo. Nå var han i hvert fall enkelt å se, når den der forferdelige bilen sto der. Ja, ikke sant? Oi. Uh-oh. Jeg står i ro! Ja. Yes! Det er noe problemer hos deg som lever av server. Ja, det var veldig problemer. Så nå fikk de ikke se den, men neste by, de kan ikke se den, for det klipper bort. Hey! Ja, det er ikke min skyld da. Det skal tilføre oss til saken. Skal jeg ta med hulemannen da, kanskje? Der. Ja, nå tenkte jeg da at vi kan drive og kjøre litt, og så kan folk få fri fra akkurat dette her, og så kan vi komme tilbake sånn når vi har fått opp alt utstyret. Sånn, da har vi fått opp alt. Endelig. Det ble en del, ass. Fy flate. Tor, se nå. Se nå. Det er Spider-Man. Se nå. Velkommen til Halloween-spesial! Ja! Åh, hadde vi vært ved Halloween, så. Ja, det er vi ikke.
Nei, så da er det bra. Da har vi fått opp alt. Det er plassert på nede plassen, for jeg gadde ikke ha med meg en hel haug med skrål opp i garn. Det er egentlig litt dumt dette at jeg har bare et utstyrsskur oppe her. Så jeg må nok få ordna meg, men jeg, ja, det må bli litt randet fram. Men jeg skal ha meg et ekstra utstyrsskur. Så se her, den er så liten og snedig vårt at jeg kunne jo bare vri meg inn. Se der, ja. Så dette her skal bli morosamt når jeg får kyr og får testet alt dette. Men det er jo ikke mange liter at noen sender får plass til denne her da. Men jeg skal jo ikke ha, 100 dyr i da. Ja, heldigvis. Så dette blir bra. Så nå, tøft. Tatt med porten. Høytrykkspiller har jeg fått med opp. Der er det. Dieselfat har jeg bak her. Ja, det rakk jeg bare til å se. Så det, men det skuret her synes jeg er skikkelig tøft da. Ja, den er ganske nytt i hvert fall i forhold til det du hadde før. Ja, og så er det, hvis folk tenker litt rann, så ser de jo da at det går i stil dette her. Men du, skal du bo under i campingvogna du, eller? Nei, er du gæren, så jeg bor med Jon? Nei, han er gæren, han. Ja, hva tenker du at du skal gjøre da? Det er jo ikke flagg med dansk flagg, da. Dansk? Ja, du ser jo at det er rødt og hvitt. Er du alldeles... Åja, der ja, nå var det blått, ja. Herregud. Nei, jeg må jo finne meg et sted å bo, da. Ja. Som vanlig må jeg det. Skal du bo hos meg frem til du finner en plass å bo selv, eller? Ja, det vil jeg gjerne gjøre, vær så snill. Skal vi reise ned og fjerne en av campingvogna? Fjerne den? Ja, jeg tenkte vi kan fjerne den. Tenkte jeg, skal du hente den, så jeg skal rydde til du kommer, eller? Eller skal du være med det? Nei, det er samme, du bruker ferdig med du. Skal du hente med den der? Neida. Ja, nei, men det hadde du jo bare burde kjørt på noe, vi hadde. Sånn, ja, du kjører den bilen der, du. Ja. Ikke vraken. Neida, jeg sa ikke vraken. Hvis du ikke ser det, så har jeg faktisk både med vaska og polert den. Hører du det? Ja. Og så pass på den der bilen hvis den fortsatt står innkjøring oppe her. Ja, da går vi på tur til enda da. Jeg skal sette opp skilt der. No parking skal det stå. For rosa biler. Jeg lurer på om jeg får plass til den ene her, eller om jeg kjenner til dumme mitt. Tenk å være så gal og kjøpe rosa bil med rosa interiør. Det er jo helt koko. Det er helt forferdelig da. Og så når du til meg er kjent på lensmannskontoret, det sier jo litt. Det er ikke et veldig godt tegn. Ja, gud, fikk jeg plass til den. Hei. Shit. Hvem hadde trodd at det der skulle gå? I hvert fall ikke jeg. Gæren Thor. På jordluten her rundt meg da, jeg leide inn et entreprenørfirma som kom og fiksa, for jeg... Orkte ikke gå på alt dette alene med den traktorstørrelsen jeg har. Så her er det ordnet og pløgd og alt gjort klart. Så her kommer det... Her kommer det gras. Og jeg kan vise dere noe veldig rart, for dette har ikke dere sett. Men... det er steinplukket dette her. Det er jo ikke et ru mengde med stein, ass. Som dere kan se, noen med spring her, det er litt størrelsesorden på det jeg gjorde her. Tenk på at alt dette her blir gras, Kevin. Ja, det er det verste av alt at det blir det. Du er graskæren, du. Det er... Jeg trenger i hvert fall ikke slå mer enn et jord om gangen i, da. Nei, det holder. Se på all den stein der plukket opp på det jordet der. Jeg brukte jordlasteren til en jord, da, og fikk hauga opp. Fy flate. Hvis jeg huksa rett, så er det faktisk 50.000, eller så var det over 50.000 liter med stein. Hva er du driver med borti der? Nei, hele skjermen stod i ro bare en stund. Åja. Jeg sier jo. Sånn, jeg har lyst til seg. Fjo! Altså det, her er det bare å vente. Jeg håper... Jeg ser campingvogna! Ikke se på den! Så jeg håper at det vil vokse ganske fort, og at man blir... Som jeg snart kan ta en dyr, eller som jeg bare leier med en høre med noe om jeg kan kjøpe en graslott og en eller annet. Jordet med tokatt før Jon har jo begynt å gro da. Er det det? Mhm. Oi. Allerede, gjerne jordet. Ta og sett denne campingvogna nede her ved, ikke i garn. Ok.
kjørte ned hekken din! Ikke tenk på det, jeg klør deg, jeg! Kjører opp her, jeg. Fy flate. Tenk på å være så gæren i knollen. Jeg vil ikke ha den forferdelige campingvognen oppi garen din. Jeg skal bo inn. Du kan ta altså, sette han etter steingjerd. Du kan sette han mellom disse to buskuttene her. Å herregud, skal jeg rygge inn der mens du ser på den? Ja, Gud. Skal du rygge inn, da kjenner du ikke til med... Ja, ja, du får ikke rygge helt imellom buskuttene da. Nei. Legg det litt ut, legg det litt ut. Sånn, ja. Kom bakover. Bakover. Kom på. Stopp! Kan du koble den til? Tar du ned beina, eller? Ja, skal du da. Jeg tar ned beina også. Å, oh, her er det. Her er det. Neimen. Hvorfor ikke den siste foten ned, Kevin? Ikke den her. Nå gikk det. Den er vi ikke ned. Da prøver vi. Jo, der. Æsj. Forferdelig. Nei! Nei, jeg tok det feil. Det gikk bra. Gikk bra? Bilen min, jeg tenker ikke på noen forferdelige stankevogna her, altså. Nei, jo, den vogna er kjempe dyr. Jeg står på lys inni her enda. Oi, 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 oi. Du har drevet på du da. Der skal jeg selge til Jon. Sånn. Ja, hvorfor drog min meg opp da? Det er pynt på gården din, mens. Nei, pynt er det ikke. Det er et augesår. Heller kan du stå på huset og se på den. Hi, jeg kan se det. Det var så pen den her. Jeg slo til å lyse og sette på noen lufting i. Ja, kan være lurt. Den der muggevogna der. Du er mugge, du. Nei, kom inn nå så kan du se på vogna herfra. Jeg kommer. Står du inn? Nei, du står der, ja. Står ute ved hekken din som er halvveien feil. Fikk jeg flate. Se hvor tømmer det er. Jeg ser den innen han til meg da, sikkert. Flate, jeg ser den fra kjøkkenruta mi. Hehe, så koselig. Kom inn. Takk skal du ha. Skal vi legge fyret ditt i øynene? Åh, donut, den må feit den skal jeg ha. Kom og se da. Passe på lighteren nå. Tor. Nei! Det ble varmt her da. Hm? Du ble feirer du da, til jul. Ja. Jeg vet ikke hvorfor da jeg hadde sett opp disse der snømennene til meg, men... Ja, hva du tenkte på? Hva tenkte på? Donut? Ja, for du sa, du, Thor, sa du. Ja, du feirer til jul. Jeg skal ha med en kaffe igjen. Åh, skal jeg spille sjakk, eller? Du, sjakk? Sjakk, det er deg. Ja. Jeg er jo ikke å se Magna. Ja, fy flate. Og så synes jeg det har vært ganske fint da, med tanke på hvis vi går ut bak her, så har du jo... fin, stor plen. Ja, for... Ja. Så her oppe må vi jo klippe plena da. Ja, det er første! Kan ikke se slik ut. Se her da. Ja, nei, det er bra. Fint på denne siden. Det ser egentlig mer ut som en hytte da, når jeg tenker. Tor. Men det gjør ingenting. Jeg er ikke klatre i pipa mi. Æsj, han er ikke. Pipemann. Njæææ! Gikk du inn? Ja! Din gjerne mus. Herregud, nå angrer jeg på at jeg fyrte i øvn. Det er varmt. Har du sett hobbyrommet mitt da? Nei. Du må komme inn og se. Her. Oppe. Ta stegene da! Og der! Hemsen! Oi, se her da! Her kan du sitte og spille da. Og så kan jeg stå her, og så kan jeg titte ut ruta, så ser jeg når folk kommer om morgenen, og... Her er, vet du, kommer Thorsen aldri fram. PC fra 1982. Herregud! Sjekk da i buskutten ble sett opp, så ser du ikke ned til naboen. Han der som ble så sinnet, vet du, når han sto i høyde busko. Åh, så deilig! Så dette ble bra! Ja, han var sur, ass! Og så køste jeg på med pyntepærer i lampa, da. Se det her, da. Ikke noe vanlig standard kjedelig lyspære. Kevin, du går i vegen for stakkars meg. Kjempesofa og kjempeliten TV. Der borte i hjørnet, jeg så ikke den gangen. Ja, men jeg skal ikke... Jeg skal jo ikke sitte og se på TV. Skal du ikke det? Nei. Se på kua mi! Ja, jeg så. Ikke fint bilde?
gammelt bilde du tok for mange år siden. Ja. Her borte også. Ja. Og hvor var det her igjen da? Jeg husker ikke hva det heter der. Var det ikke USA? Husker jeg ikke. Jo, jeg tror det. Jeg tror det, ja. Altså, endelig ventilator da. Så når du driver og fett steiker alle denne mat. Jeg er ikke blink! Dø, det er dyre perrer! Så når du driver og fettsteiker den av maten, så reiser du ut. Du er fettstekt. Ja, lol. Oppvaskmaskinen her, jo. Hvordan? Ja, der! Kult. Så det, ja, nei, men dette har vært en slik episode, det da. Bord. Vi har fått klargjort med politi, vi har fått hentet utstyr, og de kan ha sett nye plassen, når de kan ha sett alt. Ikke tassen! Skal du vise frem dassen? Ja. Det er bildet på dass også, ja. På sau! Her er det bad. Så her er det tvangsbaden, Kevin. Nei. Jo. Fy flate kan stå glasruta og se rett inn på dass. Ja, det var en god idé. Nei, det er ingen god idé, vet du. Kevin! Hæ? Din peeping tom. Det er du. Jeg tenker neste gang, så da skal vi faktisk ta noe for Kevin nå, så da skal vi reise litt rundt og se om det er noe tomt til salgs da. Yes, og så må jeg få se etter en brukt bil. Ja, det synes jeg. Så du kan la Land Roveren min vare i fred. Ja. Kjøre den bilen spent i helg. Nei. Jo. Så ja, nei da. Så da blir det framgang. Så med den enkle episoden så gjør vi en enkel avslutning med Kevin. Si ha det. Ha det bra. Yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med nå. Ha det bra!